Nei, men hei. Ser du ikke noe apekatten til å filme? Ikke bare på deg selv. Jeg er god. Er det en selfie? En selfie. Du må heller snu den, så jeg kan se hva du filmer for noe. Jeg filmer meg selv. Er det mugg? Nei. Jo, egentlig. Jeg begynner å mugge på fingrene. Ja, men viser det er så godt. Så du får snu det, så får vi vaske hendene litt. Sånn. Begge hendene, så må du bare gni. Du skal bare spise det, så du bare får inn på hendene. Så gjør det her ikke bare. Ja, men ja. Empati og dysleksi. Ja, men han har både dysleksi og applatt. Jeg gir bare sånn. Hallais, hvordan gleder vi oss? Yo, man! Ok, da er det tid for... Ok, da er det tid for fredagskos. Ingen kris er koset mos. Nei. Ja. Na. Smil! Brems. Hold fast! Hold fast! Hva skjer? Du ble Går det bra? Går det bra? Nei! Hva skjer? Anja, kjør vekk deg! Kan ikke inn i det gamle sagbrugget her. Jeg har ikke visst noe kamera, da må vi bare glemme det. Jeg vil ikke mer. Gir du deg? Skal du hoppe ut da? Hoppbanen er mye gøyere, da er det akkurat som du kjører en racerbil. La, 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 la. Skal være noe over der? Ja. Ja, ta. Å nei, der er det Foss! Det var her vi skulle hatt noen sånne spruter som kom. Okay, men i hvert fall, nå kommer vi til å komme ut foran Foss. Tror du det? Men stopp, bli sittende, ok? Ok. Oi! Nei. Er dere klare? Nei! Er dere sikre? Lykke til! Takk for alt dere! Takk for alt dere! Steike! Kamera! Nei! Og så gikk det foran. Ble det bra? Ble det bra her? Ja da. Ja, ok. Jeg ble... Her ble det bra. Det tok 2 minutter og 30 sekunder. Ja.